God dag, kjære publikum. Hjertelig velkommen til en klavierdag på Hafstadfjellet, 706 meter over havet. Så, jeg vil gi ord til ordføreren, til Nils Gjerland. Vær så god. Gratulerer med dagen, sier Nes. Gratulerer med dagen, Førde. Og gratulerer med dagen, hele Norge. En sånn konsertsal med en sånn kulisse som dette finner du knapt maken til i hele kongeriket. Dmitri begynner med Tchaikovsky med marsj og andante maestose fra ballett Nøtteknekkeren, arrangert av Mikhail Plutnov. Thank you.